Ronny? Ja? Er ikke dette resten av gjerne kommer? Ja, litt sånn. Vi er ut forbi hovedportalen til Carmageddon. Den er helt ny i år. Johnny, den var virkelig fet, den designen ut forbi her. Ja, vi er fornøyde med den. Du, har du alt under kontroll nå, rett for det braker løs i kveld? Ja, vi har så mye kontroll med akkurat føler vi kan ha nå. Det begynner å... Hadde du intervjuet meg for akkurat to timer siden, så tror jeg ikke jeg sagt akkurat det samme. For da kjente jeg ikke var stresset. Men nå begynner det å falle på plass. Kom igjen, Brenner. Litt her over. Nå er vi på bobilcampen på festplassen i Kopparvik. Det er voldsomt så nøye du begynner å stue bobilerne her, Audun. Ja, nødt til det, far. Det er kamp om plassen i år, og jeg har et mjukt hjerte, så jeg kan ikke si nei til noen, vet du. Så det blir mange i år. Hvor mange? Ja, kanskje rundt bort mot 50 biler. Så da må du stue deg godt innover kajkanten? Det går på centimeteren, så gjerne kommer brandmesteren og måler, vet du, og da må vi være der. Her skal ingen klare å komme seg opp på scenen, ser jeg, Andreas. Nei, det er viktig at det er sikkert for både publikum og ja, alle artisterne som er på scenen og spiller. Ja, det skal jo stå vekter i denne gata her også, så de må jo stå noenlunde safe der jo. Ja, vi må lage et chille mellom publikum og vekter, sånn at de har et sikkert område også, og følger med på hva som skjer blant publikum. Ja. Hvor spent er du nå, rett før det braker løs? Jeg er egentlig ikke så nervøs enda, fordi at du merker at vi har litt vel for godt kontroll, men det dukker vel alltid opp noe som vi har glemt. For 2-3 år siden så gikk jeg ut på TV Haugland og sa at du kommer til å bli Johnny Engelund sin etterfølger som Carmageddon-sjef. Hvordan går det med det? Ja, nei, det er ikke noe vi jobber hardt mot det. Det er litt sånn som vi sier på fleipen her innbordes i gjengen, siden jeg var litt ivrig veldig tidlig. Så nei da, vi får se. Vi ser hva som skjer når vi er 10 års tann. En bra helg blir det uansett. Ja, det gjør det. Hejsan. Når Parasite Inc. kommer nå, så tar du Morten, ja. Tar kortene og tar imot dem sånn at de får deg på seg med en gang, og så henviser du dem til båsen de skal sitte. Aarel, ja. Så mye å holde styr på nå, rett før bandet kom inn for fullt? Ja da, nå koser vi oss. Dette er gøy, dette har vi ventet på i 3 år, så det er ingen problem. Det er ikke alle som hadde klart å kose seg i kjelleren på et parkeringshus. Nei, men du ser jo hvor fint vi har det. I tillegg til å pynte, så er det jo herlige folk som er med å hjelpe oss hele helgen, så det er bare vidunderlikt alt. Her er båsene som alle bandene skal plasseres i. Er det sånn da at størrelsen på båsen er det samme som størrelsen på bandet? Ja, men det er ofte på grunn av at de største bandene, de har ofte lydteknikere, gitarteknikere, ja, lysteknikere, så de har råd til å reise med flere, eller de små bandene. Så derfor må det være plass til mange, og så båsstørrelsen har vi størrelse på bandene i år. Yes, da må vi få ut noen stoler, kjæring. Nå har han stablet dere godt på festplassen her. Bilen er under kontroll, nå skal vi få campingstolen under kontroll. Er det første gangen dere er på Carmageddon? Det er andre gangen nå. Det er det. Det er tredje gang blir det faktisk. Ja. Ja. Vi får håpe at solen kommer etter hvert, og at det blir virkelig bruk for stolene her. Ja, vi får håpe det. Det hadde vært det beste, men det blir kjekt uansett. Hva er det som gjør at dere kommer igjen for tredje gang i deres tilfelle da? Det er det herlige miljøet dere er her oppe med. De folk her er helt fantastiske å være med, og vi elsker dette her. Ja, men hvordan er det hvis han hadde likt ABBA og Smokey? Hadde det ikke gått da? Nei, jeg tror ikke det hadde gått fullt så bra som det gjør. Det gjør nok ikke det. Jeg treffet dere hverandre i dette miljøet, eller? Nei, jeg skulle gjerne sagt at vi gjorde det, men det gjorde vi ikke. Men vi fant jo fort ut at vi hadde felles interesse for denne typen musikk da. Hvor knallkjekke blir denne helgen her nå? Den blir helt fantastiske. Vi gleder oss så sinnssykt til det. Mm. Skål! Skål! For 3 uker siden så var det 2-3 band som trakk seg her, og da er det litt imponerende at de har klart å få tak i Guns N' Roses. Eller? Reckless Roses, ja, det var ikke helt det samme. Nei, det er ikke det samme. Men de skal spille Guns N' Roses musikk. Og det er der logoen kom inn, ja. Ja, det er nok det. Så det skal være et meget bra coverband for Guns N' Roses, så det gleder vi oss til. De er ikke fullt så storforlangende når det gjelder ting og tang før konserten så Guns N' Roses, tror jeg. Nei, det er nok ikke det. Hadde vi gitt dette til Guns N' Roses, så tror jeg vi hadde slett det. Men det er jo klart, vi skal jo pynte litt her, så de skal få det litt triveligere. Men forstår du sånn at du har jo lang erfaring med dette? De er jammen ikke storforlangende, disse folkene som spiller. Nei, de er mye mindre storforlangende nå enn hva de var før.
Så det er bare gøy å gi dem det som står på radaren. Her har vi to karer fra det svenske bandet. Jeg må gå inn på her. Manimal. Hva type musikk er det? Jag skulle säga power heavy metal. Ja. Är det första gången på Carmageddon? Detta är första gången som vi spelar här, ja. Okej, okay, första intrycket? Väldigt fin service här. Vi har blivit väl mottagna och vi har blivit serverade kaffe. Så vi är väldigt nöjda. Är det vanligt när du spelar på en festival att du blir placerad i ett sånt parkeringshus? Nej, det är nog första gången. Det är nog första gången. Men det var väldigt fräckt. Ja, ja. Väldigt, väldigt käckt att man olika våningar. Hvor gøy er det å spille på en festival som dere aldri har vært på før? Du, det er jätteroligt. Speciellt i Norge som er et av Europas hårdrocksländer. Så att få spille her er jo en dröm. Er det skinka de liker aller best, disse her Carmageddon-artistene? Nei, det går litt i forskjellig. Det er jo litt veganske ting og tango, så vi får se hva det går av, som er laget til hvert. Er de så trivelige å ha med å gjøre disse artisterne, som alle sier? Kjempekjekke. De er jo det. Og de kjenner dere igjen fra år til år? Nei, det tror jeg ikke de gjør. Hvor kjekke blir denne helgen her? Jeg gleder oss nå, vet du, i 3 år, så endelig. Ja, og du skal ikke stå på maten, altså? Nei, det skal jeg ikke. Er dere fornøyd med båsen dere har blitt tildelt til? Mykket fornøyde. Nei, det er trevligt. Gemytligt. Vi är ju inte vana vid, när man är ute på turné och sånt så brukar man ibland få loger som är så himla himla små så man knappt får plats. Det här är ju rymligt. Hallå! Hej! Välkommen! Tack, tack! Festen är redan igång? Ja, bara närmare sig. Ja, men det är bra privatköpare. Jag får bryta lite ner. Hvor är dere ifrån? Fra Trysil. Ja, det er ikke første gangen på Carmageddon høres ut for? Nei, det er 9. eller 10. gangen. Ok. Så det er godt å være tilbake. Hvis du skal tale direkte til TV Haugland sine serier, hvorfor må folk komme på Carmageddon i helga? Fordi det er en jævla bra fest. Ja, det er det absolutt. Så de arrangerer ikke noe tilsvarende i Trysil-trakten der, altså? Ikke så slekk bra som etter meg. Hvordan er det å kjøre på denne gjengen her? Ja, det er helt supert det. Jeg har vært hentet her på flyplassen. Ja, du er jo sjåfør for Carmageddon, ja? Nei, bare forløp. Men dette blir ikke en all helg, sikkert. Ja, det blir dritbra. Ja. Ja. Hvor skal du plassere deg nå, sjef? Nei, nå skal vi få dem ved siden av den vognen der, og så hvis de klarer det. Så jeg bare tenker ja, til stand. Ja, det skal vi få til. Lykke til i helg og gutter! Her har man den nye logoen til årets Carmageddon-festival. Her selger de såkalt merch, altså effekter, band-effekter, både klær og diverse. Det kommer litt til hvert her. Hvor mye omsetter dere for i løpet av en sånn Carmageddon-helg i effekter og klær? Nå kan ikke jeg svare for alle bander, men i hvert fall for Carmageddon-merchandisen så er det vel en et par hundre tusen drøyt. Og de som digger metal, de liker å ha effektene til bandet? Absolutt, absolutt. De står her og klorer på døren allerede før måtene for å få tak i det de har lyst til. Så de er ganske klare for å få på seg nye svarte klær for festivalen. Hvorfor er det sånn at alt må være svart? Kjempegodt spørsmål. Jeg aner ikke. Det er bare blitt en sånn uniform. Og jeg merker jo det at hvis du er på reise selv, så spotter du liksom disse her i svartkledde i bybildet. Så da vet du at du er en fellow metalheart på en måte. Så det er ganske kult. Så bak denne disken her blir det hektisk i helga? Ja, det er definitivt. Det blir kjempegod gang. Og jeg tipper at når vi åpner døren her i dag, så kommer de til å springe ned for å få tak i klene som vi har her. For å oppgradere garderoben. Så paradoksalt nok, du ser svart på det i helga? Definitivt svart på det. Absolutt. Jeg ser jo at det vandrer svartkledde folk i gatene her allerede. Hvor stor del av deltakerne holdt på seg på festivalen er lokale? Nei, det er jo en god porsjon med lokale folk, men det er vanvittig mye tilreisende folk. Bare i går så satt vi oppe på oppsted og så fotballkampen med City og spanske laget, og da datter inn med folk fra Østerrike satt med folk fra Tyskland, Kroatia, hadde folk fra Mandal, Stavanger, Frankrike og Tyskland. Og det er ganske fascinerende å sitte på den eneste puben i
Kopervik og sitte med så mye forskjellige folk fra hele verden og hele Norge midt i Kopervik sentrum. Så dette lover bra, dette blir kanonhelg? Ja, det ligger an til kjempehelg dette, så folk er jo kjempeklar for dette etter så lange tid, nevnte jeg. Tony Høie, han er ansvarlig for alt som skjer på scenen på Carmageddon, og her kan man trille han inn på, er det høytalere dette? Dette er bassanlegg. Og rett og slett. Ja. Vi får mye løye lys her inne, ser jeg, men det går bra det. Det går bra. Hvor mye logistikk er det på en sånn gigantisk festival som dette? Det er den festivalen der er mest mailer på, mest logistikk. Det er vanvittig mye store band, både fysisk og i popularitet. Altså, de er kjempedigre i Europa, så de vet jo hva de vil ha. Som du ser så har vi jo noen trommesett stående her bak som klarte de neste bandene da. Ja, for det er jo ingen som bruker det samme trommesettet. Ingen bruker det samme trommesettet, så vi må ha 5 trommesett per dag. Så vi trenger litt plass, kan du si. Men når de går fra det ene bandet til det andre da, og du skal gå et kjapt sceneskiftende, hvor stress er du da? Nei, det går bra. Vi har jo planlagt alt på forhånd, men vi trenger jo mye plass bak scenen. Og vi kunne jo tenkt oss dobbelt så stor scene og dobbelt så stor plass. Men det er noe dette vi har plass til. Så... Ja, er han nesten for store for Kopervik, denne festivalen her? Ja, festivalen har bygd seg nesten for stor for Norge, nesten. Men det er mye band, ja. Det er vel 45 band, tror jeg, på 3 dager. Så det er en stor festival. Det blir ikke mye soving i helgård da? Ingenting. Men det går fint. Ha det bra lenger! Hvorfor takker du alltid ja til å være liksom sjef på festplassen der hver eneste år? Det er miljøet. Det er masse kjekke folk her. Du kan den jobben her, og da synes jeg det er greit at jeg kan være ansvarlig for den. Der har du den. Den forstår. I år har du fått assistent, ser jeg. Ja, det må jeg ha, for at når vi går andre overtar litt og litt, sånn at jeg kan trekke meg tilbake stille og rolig. Så det er ikke stjernenykker? Nei, det er ikke det altså, men det er greit å ha en assistent.